velkommen til dagens vlogg. I dag så er jeg på vei til bussen. Bussen kommer om 3 minutter, og jeg er 5 minutter unna, så I think I have to run. Juhu! Så jeg håper at alle får en fin dag og koser dere med vloggen. Fader, bussen er der, bussen er der. Orker ikke. Vi er på Strandtorget, og vi skal, vi skal ha 80-tallsklær, og vi skal ha rosa tights. Ja, det skal vi. Ja. Og leggings, ja. Yes. Da er man klar for 80-tallet. Oh yeah! Eller hvis du har på badedrakt, rosa strømpokse og denne. Å fy faen, den er perfekt! Shit! Don't talk, don't speak. Hallo, da tenkte jeg å ha en liten mini-haul. Jeg, Marie og Julie var på Strandtorget i dag, som dere så. Og vi skal være 80-tallsfolk i morgen på skolen, så gleder meg veldig mye. Så derfor måtte vi handle inn litt greier, og det vi var på utkikk etter var egentlig rosa tights. Og vi var selv med på sikkert 10 butikker, men ingen hadde rosa tights. Så da ble det oransje-rosa tights. Det er nesten rosa. Vi kjøper i hvert fall den her, looking pretty bright, you know, and det er størrelse 68 år, men vi får strekt den på oss, ikke sant, så ja. Og det var 2-pakk, så vi måtte kjøpe med 10 par, så har jeg et par hvite også. Jeg tror jeg skal låne det bort i morgen, for jeg kan vente på at det er noe som er glemt. Så det var 2 for 50, dritt. Det svei ganske hardt i lommeboka våre, så vi, ja, men det var den eneste muligheten vår, så. Alt for å se bra ut, ikke sant? Man må lide for skjønnheten. I slutt så kjøpte vi også noe på Gina Trikot. Der fant vi oss matchende topper. Altså det der kopptopper som går til å henge helt sykt. Vi skal bruke badedrakt under og over strømpebuksen. Så vi skal bruke den her over. Jeg har kjøpt oransje, og Marie kjøpte blå. Så da er vi matching squad girls, you know? Så 19 kroner på salg, så det var veldig bra kjøp. Så nå er jeg opp mamma og skal egentlig på trening etter hvert, men jeg rakk ikke å dra til pappa. Så jeg må bare få i meg noe mat egentlig, og så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre egentlig. Jeg har fortsatt ikke kjøleskap, så da skal jeg på butikken og kjøpe meg noe. Juhu! Jeg elsker å kjøpe mat på butikken, det er best. I senga og skal spise grøt, og jeg fikk velge meg hva jeg ville ha. Jeg var på butikken med Magnus. Jeg har fått en helt syk obsession på grøt, og jeg skjønner ikke hvordan eller hvorfor. Men jeg spiser grøt hele tiden, og jeg elsker de fra Nordfjordland. Et eller annet. Og jeg synes det er så godt, bare sånn varme i mikrobølgen. It's the best, så nå skal jeg kose meg i grøt. If you can do it right, it's whatever you... Da er jeg på vei til trening, og jeg må kjøpe meg litt i bussen som vanlig, fordi jeg er alltid for sen. If you can do it right, it's whatever you need. You can... You're ready! I'm not ready, not like it. Woohoo! Trening, trening. Det blir trening. Det er bra. When you were fine, let me lay you down. Wanna turn you on, you do this all the time. Jeg er hjemme fra trening, og klokka er sikkert sånn 8-9, nesten 9. Og jeg skal bare begynne å redigere fort, og så sove. Fordi jeg skal på morgentrening i morgen, så jeg må opp drittidlig. Så jeg er skikkelig trøtt allerede, så vi snakkes i morgen. Håper dere likte vloggen, vi ses.